Jeg er her på Setra for å lære alt om de tre bukkene Bruse og trollet, og jeg har truffet selveste seterjenta Elin. Ja, seterjente Elin. Ja, hei, velkommen. Kan du fortelle meg alt om denne setra? Det kan jeg, vet du. Her jobber jeg hver sommer, så jeg har grei på dette her. Vet du, hvert år så kommer det altså tre bukker, og de er så koselige, vet du. De er så fine. Kan du si litt om hva som er så spesielt med gresset her? Hvorfor vil bukkene hit? Og når de må over den farlige broa med det trollet? Ja, men det er verdt det her, skjønner du, for gresset her. Du finner ikke grønnere gress enn her oppe på fjellet. Vi sitter jo midt oppe på Eventyrfjellet. Og her er det magisk gress. Kan du vise meg? Bare se utover sletta her. Oppå fjellet her. Her og her kan man klatre opp. På alt dette grønne, saftige gresset fullt av deilige duggdråper som alltid glitrer i sola. Hvordan dufter det da? Det lukter så deilig. Vi slår jo ikke gresset her, det trenger vi ikke, men det lukter alltid nyslått gress. Og det er alltid den der litt sånn jordaktige sommerluften lukta her oppå fjellet. Oppå dette magiske eventyrfjellet. Men hvordan smaker den der gresset da? Og det smaker som ikke noe du har smakt før. Se for deg, deilig kløver, og deilig du har smakt kløver. Det er så godt, vet du, saftig i munnen. Litt sånn grønn grønnsakssmak, litt som spinat, men bedre, søtere, saftigere. Det høres fantastisk ut, men kan du, jeg har en ting jeg lurer på. Altså, før bukkene kommer og etter, hvordan er lydnivået, forskjell? Altså, det er jo veldig stille og rolig før de kommer. Da kjeder vi oss litt her oppe på Setra. Da er det stille og rolig, skjer egentlig ingenting. Men du merker når de kommer, for da er det alltid action der nede i dalen. Så du kan gjerne høre, for da begynner troll å romle litt, og da skjønner du at nå kommer de. Nå kommer de, da kan du skimte dem der nede. De kommer alltid igjen og igjen. Og da kan du skimte dem der nede, og så hører du, vet du. Vanligvis så hører vi ikke så mye her oppe. Det er litt grann brusing fra elva der nede. Men på fossen kan vi høre det fjerne hvis vi lytter, men rett før de kommer, da begynner trollet som bor der nede. Geir heter han, er egentlig ganske hyggelig fyr. Han begynner å brumle og snu litt på seg, og da kjenner vi at det rumler litt i fjellet, og det kommer litt sånn buldre og brølelyder, og da vet vi at nå skjer det snart. Da gleder vi oss.